Lishi Baren Jakov, Jakob B. Andreasen, han vært ute største parten av Hesum Kappengarden og vekkene Skea. Og Jakob, ja, hva er støvann vi vet om Skean i løttene? Ja, støvann er at han er at ja, jeg ble opereret 1. mai og til første operasjonene. Og så var det 30 måneder i midten her som er i oppfinning. Og så fikk han en annen operasjon sørst i augustmannen. Her som er tøk og metaller på en omsorg. Og stovan i halde vi skal se det selv, helt tampelig, fullt i gang oppvending, og jeg kan mer og mer for kvante, og i styrste mer og mer, og så vannet vi ikke helt langt til kan for å løpe til natt og ordentlig. Og har du alt gint etter atlan, eller har du akkurat atsti ved av ennå? Nei, jeg har ikke haft noe atsti av ennå. Alt er gint ordentlig. Og når etter atlan, når kan du vennja vi fotlar for atter? Ja, jeg ikke så øyelig lengt fra tog. Du forstod frittlet meg at da vi kom inn i mye november, eller 1. november, desember her, ta hei sikkert kunne mat vi får av vending, så da tar jeg 25, ja. Og hvordan hever etter Kappengar ved å sitte asylinje og hukte at med en kanskje særlig at i Testelen Ekva og Europa og hva i hver, og når vi kom i Daldarsprallet og ja, ikke få hjelp til av vattnet. Hvordan sitter jeg ved det? Nei, det er vel øyelig ringt. Jeg har aldri særlig begynt, nå har vi ikke vært øyelig gjort det før, så det var en øyelig tilvending som er det som jeg ikke kunne være her av ordentlig siden, og være en parstad i ordentlig. Og kanskje også særlig hæsa disse her som tilta seg om toppdissen her, og ut i Europa, ta i Next Center A, og tar man faktisk tar dyster som man spiller fotball for ordentlig. Jeg hadde ikke kunnet være vi og hjelpe litt, det var trobult, ja. Og hvordan var vi i 2025? Og du er en av timene som ikke har satt maler. Hva er status vi i 2025 ikke der? Ja, det jeg vil ikke ordentlig enda litt tid til støve til det. Jeg ikke ordentlig i sammenheng om point nå, men jeg er ikke lengt fra å kunne kanskje være under det. Og ja, jeg har faktisk sittet bare opp til min showen at jeg tok så om å bli skrevet for deg, og til det som er mitt aller største fokus er akkurat på henne. Og til å være allmenn fremme, til å være større utlendsk av fra det her i fjør, og til å stende hva skal vi, er det stedet vekk av målet ikke at du først utlandet som spiller 2025? Jeg skal ikke totalt avskrive det til showen, det er en ambisjon som jeg har haft, og det er en målet som jeg gjerne vil ha åpnet. Men er øyne motiverer over Øystein at vi er i KV her, og jeg har alltid Øystein så som det ser ut til kommende år. Vi er ikke venner her, nå har vi pratet med henne selv, og jeg har alltid ser øyne spennende ut, så er Øystein spennende på det. Jakob Andreasen, takk for å gå etter vi er i oppvendelsene.